diskuterer i USA på øyeblikket. Så vi vil om hytta med pappa hunden deres. Så det er en pappa. Det er en ting som forger, pappa vet sammen med forger. Ja, det er godt veldig galt med en datter. Altså, de er ikke veldig galt. Men store hunder, det er ikke så spennende. Det er en masse hunder som er jo angripet. Det er jo angripet.